Jesus Christ.
Vi har invitert dere i dag, i kveld, med Bjørn Fjellvær. Vi kan gi en ekstra applaus for deg. Fosenlagets sambor. Jeg regner med at de fleste av meg vet at Fosenlagets sambor, de bor ikke på over there. Nei, der da. De bor i byen, men har i utgangspunktet tilknytning til Fosenlaget. Men også flere har kommet til, som da har kommet gjennom vennskap og venner og bekjente. Det er veldig fint, og det er jeg glad for. Jeg har kjent dem i snart et år, så det er flott. Ok, til dagens forestilling. Vi har altså hatt det ganske gøy, det her med det, altså, folkens. Vi har hatt det gøy på øvelsene våre, fordi vi visste det var trangt her. Og vi hadde med oss teip, og satt på teip oppover øvelseslokalet, oppover gulvet. Det var så morsomt innimellom at når en gikk utenom teipen, så var vi redd for at den skulle dette ut av scenen. Sånn øvde vi hadde ganske lent da. Det vi ikke visste, og vi hørte på med finmålinga, det var at det var noe sånn greier som står fast i veggen bak her. Så det her lille få 10 cm av mindre plass enn det, det har gjort at denne øvelsen i dag har vært litt sånn gøy da. Det er ganske trang, folkens, og her må ikke være ganske romslig. Ikke sånn, folkens? Ja! Er dere med på det? Ja! Flott. Da går vi videre. Bjørn skal få lov til å skrive selv om neste sang, som heter for Ut. Vær så god, Bjørn. Takk for det. Da, jeg tror jeg har begynt å lære meg med årene å si nei når folk spør om ting jeg ikke har tid til, men jeg gjorde et unntak når Fosenlaget Sangkor spurte meg da. Jeg har jo forhold til Fosenkaia, og når det kommer til Fjellberøya, så har han vært her mye da, båta noe, og far min, han var jo på Hurtigruta og kjørte mesteparten av tiden sin for Fosen Trafikklag, så Fosenlaget Sangkor tenkte jeg, det må jeg faktisk, det må jeg bare gjøre. Og da vil jeg gjøre litt ære på far min, han jeg har passert den for lengst. Han død med Fosen-uniformen sin på seg. Og rett borti her, faktisk. Så jeg laget en sang som heter Far min, som heter Ut. Du var ikke gammel da du lærte å kli opp på alt som høyt. Du var ikke gammel da du lærte å ti å fly når alt trygt. Du var ikke gammel da du rodde ut i en åpen båt i full storm. Du sleit og du snudd, og du kom hjem. Det tok tid før du kom i form. Nå fær du ut over havet. Nå skal du klive over muren. Vi trodde ikke på deg da du sa det. Nå ønsker vi lykke på tur. Nå fær du ut over havet.
vi trodde ikke på dem, da du sa dem. Nå ønsker vi lykke på tur. Om roing, og det er snakk om en båt nå. Kanskje ikke fullt så alvorlig tekst som det var nå. Det var det alvorligste sangen vi måtte gjøre under her en ganske tidlig, så vi skal ta muntert. Men de kan jo tolke sangen her som de vil. Det er sangen om Konrad og Rita. Og Rita er ikke dame, men det er en båt. Konrad er en mann. Så nå, og det er skrevet av Frøyværinga faktisk, eller i hvert fall teksten er skrevet av Hans Anton Grønnskag. Mens melodien er fra Magne Romestrand, som har vært i Frøyværing, han har selv, han kommer fra Kristiansund. Og de paret der er et skikkelig radarpar ut av øynene våre, så de har laget mye i samme tekst og melodier sammen. Så de er liksom Frøyas svar på John Lennon og Paul McCartney. Så, vær så god! Nei, jeg skal jo spille orgel. Da begynner den snart. Tramborg, det er bestemor mi, over 100 år gammel. I den prosessen vi har øvd med en godeste Bjørn, så er folk vi nå til å vitne spennende problem for ham. På generalprøven hadde med seg Tramborger, og der var det en tone som hadde hengt seg opp. Han stod bare og flyret, nei, ikke noe problem, har jeg torket til jeg selv. Ta med det jeg har i stua. Ja, og det gjorde. Ja, men her er artig, ja. Du skjønner at det er uttatt en Konrad, uten han ville jo være med på det her andre. Det er ikke jeg lurer. Nei, du skjønner at en Konrad, han ville ikke ville ha kapella sånn, han gjorde seg. Så nå kommer en Konrad. Sangen hans Konrad. Og neste sang er med orgel. Ja. Ok, nå har jeg hatt det gøy. Sommar, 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 s
på senders i Helsinge med sylgåse skring. Fra skogen syng fuglar så vakker på vår, på gautjenna kommende køyran i vår. Den skrevet av den svenske forfatteren Carl David af Wirsén i 1889. Han hadde ansvaret for å sette i gang en ny sommerbok, og det i den samme perioden som han da hadde ansvaret, så la han denne teksten, denne sjangen. Den satt i tona av en Valdemar Åhlén, som både da komponist og arrangør for denne sjangen, som vi synger. Salmen her inspirert av en midtsommerdags gammeltestamentlig, her har jeg utpasset med sånn, midtsommerdagens gammeltestamentlige lesetekst. Ja. Og de to første versene, de ganske sånn naturlyrisk, og understreker den midtsommerdagens tema som veldig heftig da i Sverige. Og det skapelsen. Den betrakter naturen og sommeren. Det vil høre veldig godt på de her to første versene. Det tredje verset, det fem vers da, men vi velger tre, det mest vanlige. Og det tredje verset har en mer kristen undertone. Den skal dere snart få høre a cappella. A cappella betyr at det ikke er trampeorgel. Oh,
skal jeg ta en sang som kommer jeg og øvde inn også. Det ikke verst, for det en sang fra Ila. Jeg kommer jo fra Fjellerøya, men jeg har bodd halve livet på, ute I riket og halve livet I byen, så nå har jeg begynt å skrive sanger, bysanger som jeg kaller det da. Ikke bare hav. Skjønt jeg bor faktisk nærmere sjøen Ila enn jeg på Hitra, men det noe sånt. Jeg ble spurt om dagen, det 7 år siden, når vi flyttet til byen, for da ungene flyttet, og da ble det så stilt I huset at da flyttet vi etterpå, det jo gjeringen. Og fannes en kåk I Ila, kjøpt huset til Anne Beragde. Jeg laget sang om det, men den får ikke høre I kveld da. Men jeg ble spurt, jeg bodde I 2 år, så spurte jeg noen som møtes ned I Ilsvikøra og sung sanger om måneden til om ikke jeg kunne lage en ny Ila-sang. For de sang mye gamle Ila-sanger. Nå som jeg ble til Iling, sa de, så tenkte jeg alle dager jeg ble til Iling etter 2 år. Flere jeg kommer ifrån å ha bodd I hvert fall 3 generasjoner før du ekte uværing. Så jeg ble så smidig til at jeg får rett til å lage en sang til dem, og den de trykket til sitt bryst. Og den heter da, det går en Iling gjennom byen. Jeg sang en tømme I kirka en gang. Ida Kjerska. Og da sa pressen noe rart. For han sa, Bjørn vet du at Idinga det eneste norske folkeslaget som nevnt I Bibelen, sa pressen. Jeg synes menigheten at Rarlo synes det var rart, så det ikke mye nordmenn I Bibelen. Men han sitter henne står, så det står da I bergprekenen at da Jesus ankom, gikk det en Iding gjennom forsamlingen. Så vi med... Jeg har med Harme Brannstasjon, som den lokale pøben vår, så den sjokken var helt annet enn Brannia, så har jeg med sukker, den droppsfabrikken, for at vi har jo en RV droppsfabrikk, da vi gir deg inn, eller noe, et galleri som heter galleri, droppsfabrikken. Og så har vi jo spikerfabrikken, det kona mi har vært det, og de så flinkt at det bare på navnene på husene, så vi vet hva som har vært før, så nå har jeg forklart litt av sangen. Trikken tror jeg forklare. Ånne B ikke med. Noen har ilinga I kroppen. Noen har ilinga I sin. Noen har ilinga I hjertet sitt. Kjærlighet som bringer. Noen har ilinga smerte. Noen har ilinga fry. Å, nå kjenner jeg på at de spiller I D-dur, og de skal synge C-dur. Noen har ilinga fry. Noen har ilinga avgangse. Noen. Noen eiling har I by. Det går en iling gjennom byen. Helt litt fra Ila og inn til byen. Det skjer en kjærlig rød. Det litt har synd. Det går en iling gjennom byen. Noen farte I råd. Noen farte trygge på. Noen farte I fosse. Noen farte brannstasjon, noen farte galleri.
Yeah.
Galway. Nå skal vi til Irland. Når vi på et sånt plass, så må vi ha litt irsk musikk. Ja, det første ned med skålevise også, så passer det å dra når barn er oppe og greier. Så det må vi gjerne være med på. For den heter da The White Rover. Jeg har faktisk vært i Dublin på spillejobb. Jeg synes det var litt rart å bli engasjert som trøndersk trubadur til Irland, for der har de jo nok trubadura selv. Men det var ganske stas det da, og da lærte jeg meg en ny måte å Wild Rover spilles på, eller i hvert fall de må jo være med på den. Det er da fire klapp i refrenget, og så kjenner to, og så kjenner to til. Så vi må øve inn i det. Refrenget går sånn. And it's no nader. Her er det fire, og så kommer det, ja, jeg vibrerer nå. Og så kommer det to til etterpå, og så kommer det to til slutt. Så vi må prøve å være med på det. And it's no nader. No nader, no more. Will I play the Wild Rover? Now or never, no more. Will I be a Wild Rover for many easy years? Spent all my money on whiskey and beers, and now I'm returning with golden restore, and I never will play the White Rover no more. And it's no nader, no nader, no more will I play the White Rover, now never, no more. So I go to an alehouse I used to frequent, and he asked the landlady, my money was spent. So I told him a story, but she asked me name, saying customers like yours I can have any day. And it's no nay, never, no nay, never, no more will I play the way it over, now never. Hver gang det er solo, sånn som nå, men hun skal, da løfter de glasset og tar en skål! And he asked them to pardon their prodigal son. And when they had kissed me as so often before, well, I never will play the White Rover no more. And it's no nader, no nader, no more will I play the White Rover, now never. Tell me, Ma.
Moony says she loves it and all the boys are fighting for her. Knock at the door, ring out the bell, oh my true love, are you well? Out she comes, a blade of snow, rings in her fingers and bounce in her toes. Oh, can anybody say, says she'll die? She does a bit of fun with a rowing eye. Tell me, Ma, when I go home, the boys won't leave the girls alone. Through my ears, on my comb, well, that's all right till I go home. She's handsome, she's pretty, she's the belle of Belfast City. She's a coat and what to do. The wind that rain and a hail blow high, who's coming from the sky? She's as sweet as apple pie, she get her own life by and by. When she gets a letter of her own, won't tell them all till she come home. Let them all come as they will, cause out of that moon is she alone still. Tell me, Ma, when I come home, the boys won't leave the girls alone. They fill my ears, fill my comb, well that's alright till I come home. She's handsome, she's pretty, she's a belle of Belfast City. She's a coach and what to be, please will you tell me who is she? Oh, my heart is going to spit a lot. She's handsome, she's pretty, she's the belle of Belfast City. She's the girl that wants to be, please with her. One more time, I tell me, Ma, when I go home, the boys won't leave the girls alone. My hair, steal my comb, that's all right till I go home. She's handsome, she's pretty, she's the belle of Belfast City. She's the girl that wants to be, please with her, tell me who is. Fra mitt forrige liv, tenkte jeg. Jeg har ikke alltid hett Bjørn Fjellberg, men jeg har skjøpt Bjørn Larsen. Og jeg rakk å skrive noen sanger mens jeg heter Bjørn Larsen. Så da skal de få en derifra da, for det jo noe jeg prøvde å, ja, det heter vel bare prøvde å springe fra fortiden sin, men den har noe innhentet meg da. For sangen ble jo populær. Da kan jeg fortelle, jeg jo gift, og kona mi, hun glad i Bjørn Fjellberg, men hun ikke glad i Bjørn Larsen. Når jeg drikker alkohol, så blir jeg Bjørn Larsen. Så kommer det en som laget i en sånn tilstand da. Jeg heter Hure Harry, for naboen min på Fjellbra, han heter Harry. Og jeg lager en sang om han da, som alle på Fjellbra hadde ikke unntatt en på det en Harry. Vi kommer snart og skjønner hvorfor. Harry var på byen i fjor. På Monte Cristo han bestilte et bord. Kry som en hane, ordna dame som en hane sa hei. Men det skulle han aldri gjort, for Bovida gikk bort. Hun var på han og det to han satt seg inn og spara peng. Men det var da ikke den. Hurra Harry, nå du alene. Tort ikke hurra Harry fest. Hun tort ingen verdens ting. Han måtte være inn hver kveld. Når vi i gjengen spiller kort, man Harry heim og vaska opp. Ja, hun var en kjærlig dræv. Stakkars Harry måtte bestandig strev. Men i går så sa han takk for seg og takka og for. Og vi jublet i kor. Folk
folk flest. Tort ikke hurra har fest. Ja, han gir opp som en. Han skulle bli artist, så da tenkte jeg, ok, jeg kommer fra Fjellberøya, ja, og gården min heter Fjellberg, og ja, gamle slektsnavn var Fjellberg på begge siden, vi er jo slekt også på Fjellberg. Jeg pleier å si at jeg serverer mye kortreist mat, og faktisk fatene er kortreiste fat, og grunnen til at jeg veldig glad i kortreist, er at det resultat av veldig kortreist sex. For faren min kom fra nabogården til mormor, og gikk bare over rekker og satte unge på mormor. Så en gang ordnet seg to søstre, og det er kortreist, ja. Nå har vi sånn om Hurra Harry, og så er vi en Harry i koret! Harry, han er det! Hvor er Harry? Mine damer og herrer, Harry! Nå må vi ha en banjo da, for noe. Harry-ting. Ja, og Harry har jo nær til felles en bare sang. Vi er jo ja, en slags pilegrim av begge to. Så vi skal ta en pilegrimssang da. Det var så mye trivelige folk det var år. Jeg vet ikke om jeg skremmer deg. Det vet vi snart. Gutter. Jeg har en pilgrim på denne veien, gutter. Jeg har bare en pilgrim på denne veien, gutter. På denne veien er mitt hjem. Veien har vært full av høl og humper, gutter. Veien har vært full av høl og humper, gutter. Veien har vært full av høl og humper, gutter. Men den er ikke mitt hjem. Så gå oss møtes en båre, gutter. Og eventyr. Jeg er bare en pilgrim på denne veien, gutter. Ikke gråt en tåre mer for meg, jenter. Ikke gråt en tåre mer for meg, jenter. For denne veien er ingen igjen. Vi er Fosenlagets sang. Oh,
damer og ja, det som kommer fra fjellet og synger sangen som kommer ifra, så kommer vi ikke utenom den. Så da håper jeg de stemmer i på den når folk spør meg hva kommer fra, så sitter jeg bare fjellet og sier Hitler og Frøya og fjellet. Så er det som om det var. Da tenkte jeg å synge den da og gjerne få med dere. Koret tenkte jo ikke å øve den en gang for alle kan jo her igjen. Så da... Nei, vi må ha sebur, tenker jeg, ja. Ja, kan de? Ja. Av dere som ikke kan den, snart kan dere. Naboen min, dem kan den. Om du tar deg en tur langs med kysten, fra skjærgården i sør, oppover mot nord. Før du kjenner halvveis, så møter du på øya der folket mitt bor. Som ei hildring i soloppgangen. Hun ønsker deg værlig hav. Vi trives så godt med å bo deg i dag. Og i gruppa jeg står og synger om i dag. Det er hildra Freya og fjellverja. Perla i Trøndelags kystparadis. Kom til hildra Freya og fjellverja. I soldans fris. Nei, hvorfor slår du at meg ut bak meg foran meg? Det var spesielt, sommer så fint da. Men da kan jo dem ta noe sang den så fint, og så kan de sønge sånn som de vanligvis er. Altså, jeg vet ikke, kanskje de er flinkt å sønge om. Men det hørte jeg nå da, men jeg hører det når neste referanse er. Nå kan de Hitler og Frøya og Fjellbørøya i solgangsbris. Det har vi mye til å ta der. Vi et folk ifra havet, og innover øya er skogen grønn. Det er spredt både rådyr og hjort og en hare. Ja, naturen på Hitra er skjønn. Og utover åpne havet ser vi sola går ned i vest. Vi driver godt og syner bra. Jeg vet at plassen vi liker oss best. Det er Hitra, Frøya og Fjellverja. Like lenge i Trondheim som på Hitra. Det var for 3 år siden, så da laget jeg sikkert 5 år siden nå. Jeg har sagt 3 år nå. Sånn er det nå. Jeg ble invitert på åpningen til Britannia. Åpningsuka, og syng sangene på en Trondheim-sang da. Så jeg var også fornøyd med at jeg nesten syntes synd på noe av Alexandersen. Ok, jeg har ikke fått spatten inn heller, så jeg må lære noe på folk sånn. Det er ikke jeg som har laget melodien da. Det er en amerikaner som heter Woody Guthrie. Og jeg har laget så fine melodier. Jeg var på konsert, og det er nok 5 år siden jeg var på konsert med Mikael Die i Åsholm. Og da har han sangen på svensk da. Så da for jeg hjem og så laget jeg en på norsk når jeg kom ned. Ja da. På amerikansk heter den This land is your land, og på svensk heter den Det her er ditt land. Så jeg begynte å skrive om alle plasser. Jeg har jo farta fra sør i landet til langt nord på Finnmark.
Så jeg følte meg kvalifisert til å lage en sang om, om landet vårt. Men så, når jeg begynte å ramse på et plassene her forrige, så følte jeg det ble jo bare E6 på nytt igjen. Og den er jo allerede laget. Så da fant jeg at jeg har bodd så mange plasser i byen. Siden jeg var 16 år flyttet jeg til byen. Så da ramser jeg at det blir som en byvandring her når vi starter øst i byen. Gamle Kongevei og Hurtigruta og Iland må jo være med og så alle plassene er med om det ikke er nevnes med ord for jeg får jo alltid noen gjester som sier da ah, hvorfor har jeg ikke med Flatåsen men jeg er med altså alle Kjentmarka har vært er med mellom linja så ikke bli fornærmet for det for sangen heter da det her er din by og jeg er heldig nå så blir det med selv om vi ikke har øvd inn så det tror jeg at jeg bare blir med å synge den fengende sang det lærer en fort de også. Nå blir det god gammel stil med 20 verser nå, referensen. Nei, det er ikke det. Hun lagte brostein og høye murhus den gamle kongeveien og vakre trehus og hurtigruta der Gud fra kaja byen er her for dem vi går på nordre og gatemusikken ute i land der tar vi trikken helt opp til lian vi har med skian byen her for deg og meg det her din by det her min by den tar imot deg Om du helt ny, om du gammel, da går vi sammen. Byen her for deg og meg. Nidarosdomen og brandstasjonen. Vi går i teatret og antikvariatet. Og vakre baklandet, studentene på samfunnet. Byen her for deg og meg. Det her din by, det her min by. Den tar imot deg, om du helt ny. Om du gammel, da går vi sammen. Og så hadde vi snart, nei,
du har spilt noe, ja, nå ble det sur for meg og Bjørn Lippen, du skjønner. Arve, han står bak der med et instrument som vi brukte på Sway, på Guiro. Der står han, vet du. Og så skal vi da presentere hele bandet da. Ja, vi har Bjørn Fjellvær på sang. Vi har Bjørn på gitar. Vi har Fjellvær på banjo. Og så har vi en Fjellvær Bjørn på tramburger. Og så har vi en Fjellvær Bjørn Jensen, nei, Larsen. På munnspill. Og så har vi en Bjørn Fjellvær på sånn tromme, digital trommefot. Og sist ikke minst på bongos Bjørn Fjellvær. Og Fosenlagets sangkor! Takk for det. Vi også har en glede av å si tusen takk for et kjempefint, koselig kveld i sol og nydelige omgivelser her på Kaffeskuret. Så jeg synes vi skal også klappe til Lydmark. Sportig lydstyring med oss, Syver. Takk. Og så er det da flotte folk i barn. Jeg synes vi skal klappe for dem. Okay. Og da, folkens, skal vi komme til det siste numret, som musikk skal bygge oss ut av glede. Are you ready? Yeah!
på vegne av koret, så vil jeg takke alle flotte folkene i salen her for at dere kom på en sånn fin sommerkveld og direkte denne timen med oss. Det gjør noe med oss når det er en ny liv i salen, så det setter vi på en kjempestor pris på. Og vi har øvet, og vi har øvet artig selv. Man er virkelig artig. Så tusen takk alle sammen. Og Bjørn, vi kanskje skal si noe for at vi har funnet Bjørn, for han fant vi på julemarkedet. Jeg tror det var vi fant det på julemarkedet på Bondens Marked. Tidligere lederen vår var ute og gikk en tur, og der sto han Bjørn og sa, og han kom helt vildt tilbake og sa, vet du, nå har jeg funnet noe, jeg har funnet en som kan synge sammen med oss, nå blir det forestilling. Så jeg, ja, men det er bare å spørre, vi får ikke være det, nei, og vi fikk, ja. Kjempeartig, det har vært artig å øve sammen med deg, det har vært, det er strålende alt. Gudrun Engan, Tronsøvne, uten te. Tronsøvne, uten te. Det er min greie å skrive te på slutten. Dirigent, regissør, ja, motivatør, alt. Har du pianist, super. Det har vært en fantastisk reise med deg den siste året. Vi hadde litt tungt etter pandemien, vi var litt nede. Vi var litt sløp, men nå er det fart i oss. Gammisa, nå er vi på av. Tusen takk, Gudrun. Og så til koret. For der har det skjedd noe, som jeg sa. Det er nesten ikke fravær, det har vært siste halve året, og vi så, har vært så giret på å være her, for vi synes det var så artig. Takk hele koret, jeg håper pøsten blir like da. Så til dere alle, ha en riktig fin sommer. Dette lover godt så langt. Kos dere, og ut i sommerkvelden.